Skal jeg si det nå? Er det nå? Skal jeg si det nå? Ja. Tom Conrad heter jeg. Jeg er 26 år, og jeg kommer fra Hokksund. Born and raised. Men hjertet mitt ligger jo i Amerika. I dag skal jeg synge en sang som heter Deriver. Og det er en sang jeg sang veldig mye i barndommen. Det er en type sånn norsk versjon, da. Jeg vet ikke om du har hørt den. Det er en type sånn norsk versjon av The River av Springsteen. Skal jeg bare starte med en gang? Ja. Jeg vokste opp på landet, nesten 4 mil fra byen. Polen var langt unna, penger var et sjelden syn. Allerede som svært liten lærte jeg av min far. Tusen takk, fatter. Skal du ha noe godt å drekke, må du lage det du har. For jeg skal si deg, når korken går av, jeg skal si deg, da river det bra. Ja, ja, ja. Og jeg skal si deg, det river i nesa når korken går av. Ja, det var, ja, beklager, kan jeg ta det siste refrenget på nytt? Ja. Jeg skal si deg, det river i halsen når drammen går ned. Jeg skal si deg, da river.